Velkommen til Kongen befaler skuffelse spesial. Det er jeg som skal skuffe 80% av deltakerne. For det er bare én som drar herfra, som har sin siste dag på jobb i dag. Det er Atle Antonsen. Men, og jeg elsker alt som er gjort med viss aggresjon og sinne og hat i bånd. Hvordan har du hatt det? Jeg har hatt det veldig fint. Har du savnet deg selv? Nei, jeg har ikke savnet meg selv i stor grad, egentlig. Jeg har hatt en god nærhet til meg selv, selv om det går selvfølgelig nedover. Men det skal vi snakke om et annet sted. Okay. Det tar vi hos Solveig Kloppen. Ha det bra!